fullt hus og stormende jubel på Vift fredag, da Keisers Orkestra nok en gang viste oss kvinneringer hva de er gode for. Rune Solheim er stolt av den kvinnerske entusiasmen. Ja, du føler jo bæra da. Ja. Enormt kjekt at liksom folk setter sånn pris på det. Mm. Ja, er kvinners publikum noe som er kjekt å spille for? Ja, jeg synes det. Jeg var veldig sånn overrasket siste gang jeg var her, så var det veldig bra publikum. Mm. Rune er vokst opp her på Husnes, og da var på ungdomsskolen han begynte å fatte interesse for musikken. Han husker godt sitt første gjennombrudd. Så allerede, jeg tror det var 8. klasse, vi vant til sånn landsomfattende konkurranse mot herverk, det var null IQ-kampanjen eller noe sånt. Ja. Så vi fikk en knallstart. Det var første gjennomslaget. Det var første gjennomslaget, det ble liksom gitt ut og var på norsktoppen og sånne ting. Og siden den tid har det bare baller på seg. I 99 startet han i Keisers, og i løpet av denne tida har de klart å gitt ut flere kritikerroste album til jubel for en stor fanskare. Vi føler oss enormt privilegierte. Vi er jo et av ytterst få band i Norge som kan gjøre det, altså reise rundt og leve av det. Og gjøre det på heltid, så er det veldig få band som gjør det samme. Så vi er jo enormt privilegierte. Det er jo drømmen for de fleste musikere, i hvert fall bandmusikere, på hvor ned akkurat det vi gjør nå. Så Rune har kommet seg ut i den store verden. Maestro-turnéen startet i august, og siden den tid har Keisersguttene vært på landeveien. Etter en sånn periode er det godt å komme hjem til Kvinnherad og til fjellet. Den beste avkoblingen jeg har, det er å stikke en tur på fjellet. Det blir all forskjellen. Rune og de andre i bandet får også litt oppvartning av mamma til Rune, under snavet sitt. Vi er veldig opptatt av å komme hjem til der folk bor. Mm. Og alle kan alle navnene til mødrene i bandet. Okay. Så liksom å komme hjem til mamma og til folk, det setter folk stor pris på. Så i dag skal vi hjem og ha fårikål hos mamma. Mm. Og de trenger litt stell, for ambisjonene til Keiser er store. Vi skal bli verdens største liveband, er det det? Ja, så kult. Ja, det må jo bli det. Og da får vi håpe at de blir, og at de snart kommer tilbake til oss her i Kvinnherad.